hadde et sextraforslag mot Vålinga for tre dager siden og ble kampens store helt. Men i kveld ble Geir Østberg vraket og satt på benken. Nå har vi valgt å kjøre Jonas inn mot Cern til tross for Geir Østbergs gode kamp der inne. Det er fordi vi har to gode målvakter som vi er trygge på. Men det var stjernenkeeper Kimmo Kytälaksu som fikk kjørt seg i åpningsminuttene. 2-0 til Storhamar etter 8 minutter. Over i annen periode. Pål Johnsen bak mål. Til Geir Svensberget og 3-0. Og samme Pål Johnsen fører han midtveis i kampen. Finner Geir Svensberget som styrer elegant inn 4-0. Og så trøstemål til stjernen. Niklas Junti overlister Jonas Nordgren og 4-1. Men sjekk denne frekkisen av banens beste spiller, Paul Magic Johnsen, 5-1. Stjernen reduserer en gang, Storhamar vinner 5-2.